Resultatmessig, Lewis vinner 5-1. Prestasjonsmessig, som jeg mer opptatt av, hva tenker du? Nei, vi tenker bare om den andre, det prestasjonsmessige. Så i første omgang vi startet ikke med intensitet og aggressivitet vi trenger. Og vi var mentalt sterk til å ha et svar i første omgang, til å fortsette å presse høyt, til å... ja, og vi går til pause med 2-1. Vi snakker om vi må ha mye mer intensitet og aggressivitet i siden, fordi det skaper mange 2-mot-1 situasjoner, spesielt for våre venstresiden. Men det var bedre. Bedre også i når vi presser høyt, hvordan vi skal presse høyt, og med et signal med kollektiv presse. Og det var mye bedre. Vi hadde også en test til å se hvilken lag skal gå ned i intensitet først, og det var veldig god tegn til å se at vi er bedre forberedt fysisk. Så ja, mange gode svar fra denne kampen.